Hei og velkommen til en ny vlogmas! Jeg skal prøve å ha vlogmas. Du har aldri ikke gjort det. Ja, men jeg skal ikke ha vlogmas hver dag. Så lyser kameraet mitt dårlig strøm, dårlig batteri, er det mulig? Vi skal i hvert fall hente noe som jeg har kjøpt på Japan Foto i byen. Men jeg tenkte at jeg bare skulle begynne denne vloggen her. Men nå får jeg ikke filmet så mye, men vi skal bare rett innom den butikken. Og så hente det ikke noe mer spesielt enn det. Så filmer jeg mer når vi har kommet hjem. Det er et sånt hvitt lerret som jeg har kjøpt. Jeg har liksom ingen hvit vegg hjemme som jeg føler at jeg kan ta bilder foran og sånn. Og så, ja. Var det pakken? Trodde den skulle være dritsvær. Jeg kjøpte jo et helt stativ også. Det var det jeg trodde. Det er ikke bare det jeg har bestilt. Jeg mangler et helt sånn heng også. Det var jo det jeg trodde var det tunge. Jeg kunne jo gått inn og så hentet selv. Om jeg bare hadde fått denne lille pakken. Nå har det gått noen timer. Jeg har gjort meg klar til å gå ut og spise med videregående gjengen min. Jeg synes det er veldig kjekt at vi fortsatt har så mye kontakt. Vi møtes liksom hver gang noen har bursdag. Vi har julebord. Og vi møtes jo egentlig litt ellers også. Og jeg føler ikke at det er alle som har så mye kontakt når det er sånn 5-6 år siden vi gikk på videregående. Den pakken som jeg og Emil hentet, den kom vist i to deler, og vi fikk bare den ene delen nå, noe som var sykt kjipt. Hadde ikke giddet å dratt inn til byen og fått med meg Emil om ikke begge delene hadde kommet, fordi den andre delen er liksom den tunge delen. Denne lille her kunne jeg jo hentet selv, men jeg sa til Emil, du må bli med meg inn til byen, fordi han kommer til å være drit, og hun kommer ikke til å klare å bære ham. Det stemte jo ikke. Så det jeg har kjøpt, det er da altså et hvitt lerre, 2 ganger 3 meter. Det er jo egentlig ganske stort, og den andre delen som jeg mangler, det er liksom stativet som denne skal henge på. Så det er ikke sånn at jeg kommer til å ha masse fotoshoots i leiligheten her nå, men jeg tenker at jeg mangler liksom en clean bakgrunn. Det er bare sånn, uansett hvor jeg sitter og spiller inn noe, så er det liksom kjøkken i bakgrunnen, stuen i bakgrunnen, seng, det er liksom noe ting overalt. Og det er så rotete, og da er det så deilig å bare smakk opp en hvit vegg om jeg vil at det skal være clean. Før jeg går ut og spiser, så plukker mamma og søsteren min opp. Vi skal på et senter rett her borte, og så kjører de meg forhåpentligvis til restauranten der jeg skal spise. I tillegg så kommer mamma innom med Ayla, siden jeg vil at hun skal være her noen dager. Siden hun har faktisk tid til lån, tror jeg, de neste dagene. Så hun skal i hvert fall være her i 2-3 dager. Neste uke så har Emil og sånn eksamen, så da blir det kanskje litt mer stress. Vi får se. Så da skal jeg egentlig bare pakke vesken, og så gjøre meg klar til å gå på bystasjonen, og så Where you at, where you been, tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying so. Det var middagen. Vi var på Kartells. Der er det veldig god mat. I dag så bestilte jeg faktisk bare mange forretter sammen med en annen venninne. Og så delte vi alt, og det var veldig godt. Jeg ble så mett. At det var helt sykt. Vi skulle egentlig også gå bort på julemarkedet etterpå og så kjøpe sånn churros. Jeg fikk litt gaver av venninne mine når vi spiste. Jeg vil bare vise dem kjapt, siden jeg blir så takknemlig. Fra Rituals. En dusjolje og en body cream. Og lukten på disse her, jeg sverger dette er den beste Rituals-lukten. Jeg har aldri luktet en så god lukt på Rituals før. Det lukter seriøst spa. Det lukter spa. Jeg kommer til å føle at jeg er på spa når jeg bruker disse produktene her. De er så sinnssykt gode, og denne også lukter så sinnssykt godt. Nei, det var bare helt sykt. Hvis dere skal ønske dere ting fra Rituals til jul, så hadde jeg absolutt prøvd ut denne blå serien her. Den var helt sinnssykt god. Jeg så at de hadde kommet med en ny serie, men jeg visste ikke hvordan den luktet. Og så var det en ring fra Månesten. Månesten er jo blitt et av mine favorittsteder å kjøpe smykker og ringer og øredobber. Så disse gavene her, de var jo bare helt midt i blinken. Se så fin. Wow.
Wow, wow, wow. Og hvis dere tenker og ønsker dere noe fra Manesten, eller kjøpe i julegave, så skal jeg bare si et tips, og det var at de var veldig utsolgt for størrelser, sa de. Så hvis dere skal ha noe derifra, så hadde jeg gått og kjøpt det nå. Før alt blir utsolgt, før desember, typ. Hvis dere bor i Bergen da, selvfølgelig, de har jo det sikkert andre steder også, der det ikke er utsolgt, eller på nett. Så veldig, veldig, veldig fornøyd med disse gavene. Tusen hjertelig takk. Mwah! Friendsene mine. Lille nurket mitt har jo også kommet på besøk nå, så nå er klokken faktisk blitt så mye at vi skal gå og legge oss. Jeg skal bare ta meg sminken. Jeg skal bare ta meg sminken, gå en kjapp tur med hun, og så skal jeg prøve også å være tidlig i seng. Klokken den er 22:30, så jeg skal prøve også å være i seng til. Cirka 11:30, sånn og sånn 12, og så skal jeg opp tidlig i morgen, fordi jeg må skifte dekk på bilen min. Jeg har fortsatt sommerdekk på bilen. Nå som jeg er helt krise, så det må jeg faktisk få gjort ASAP. God morgen fra det som føles ut som det trøtteste trynet på jord. Jeg har sovet så sinnssykt dårlig i natt. Jeg vet ikke hvorfor. Litt kanskje med at Ayla pleier å sove i sengen med oss til Emil legger seg, og så tar Emil henne i sofaen. Og så er hun der til morgenen, og så kommer hun opp til oss liksom om morgenen. Men hun har gått sykt mye rundt, og jeg tror jeg har sett på klokken 2, 1, 3. Takk Gud for at jeg ikke så på klokken når Emil la seg, fordi da våknet jeg også. Det var sikkert 4-5. Hadde alarm på klokken 7, og ja, jeg dør liksom. Så nå er jeg utenfor et senter. Jeg skal se om de har en hundeseng til. Oi, vent! Siden jeg var så flink og sto opp i dag, så har faktisk ikke senteret åpnet. Men jeg tror det åpner om sånn 15 minutter, så skal jeg uansett en liten tur på meny. Før jeg skal se etter hundesengene. Jeg husker før når jeg jobbet i butikk. Folk liksom var der før åpningstiden. Hvis det sto noen liksom 5 på 10 utenfor butikken, så tenkte jeg, chill. Chill liksom. Og nå er jeg en av de som kommer inn på senteret 15 minutter før alle butikkene åpner. Neida, men nå skal jeg på matbutikken også. Jeg drikker litt kaffe. Så da er det bare til å komme seg av sted, så... Jeg har jo vært og skiftet dekk på bilen min. Det var derfor jeg stod opp så sykt tidlig. Fordi jeg sa til Juliana, hun som fikset sånn dekk til meg. Jeg har en venninne som er bilseller, så hun fikset dritbra pris til meg. Shoutout, love you. Og så sa jeg til henne, ta en time så tidlig som mulig. Så jeg står opp tidlig. Jeg hadde dritbra døgnrytme for en stund siden. Og så nå, denne uken, og litt i forrige uke, så har han vært helt på trynet. Jeg klarer ikke å stå opp før sånn 10-11, liksom. Og det synes jeg faktisk er helt krise. Det var en periode jeg bare sånn spratt opp klokken 7-8. Og det er jo sånn jeg vil det skal være. Jeg fant en hundeseng her, men jeg føler at den er litt liten, hvis man ser i forhold. Så jeg tror jeg skal se om jeg finner en som er litt større. Hei hei! God morgen! Det var dette jeg kjøpte på meny i sted. Juleschips, julegodteri, julebrus. Vi skal spille inn en tester julesnacks etterpå. Men denne videoen kommer til å komme ut før denne som jeg filmer akkurat nå. Så når jeg har lagt ut denne videoen, så vil allerede teste julegodteri være ute på kanalen min. Meg og Emil er klar til å spille inn en YouTube-video. Som jeg sa i sted, den kommer før denne videoen. Det er derfor jeg har på meg den, altså. Men jeg hentet en pakke i sted med noe som jeg har hatt lyst til å prøve veldig lenge. Som jeg føler har gått litt sånn viral. Alle elsker dette produktet. Denne leppemasken her. Lip Sleeping Mask. Jeg bruker jo egentlig bare én lipsyl. Jeg kan vise hvilke. Og det er denne fra... Desubal, Dekubal, jeg vet ikke helt. Nå har jeg klippet den opp for å få ut siste rest. Og når jeg var på apoteket i sted, så var de tom. Så da var jo det veldig greit å få denne. Så skal jeg prøve å bruke den i natt, og så kan jeg se i morgen om jeg føler at jeg vil ha på denne lipsylen med en gang jeg våkner. Jeg pleier ikke å ta på denne så sykt mye. Kanskje bare morgen og kveld, og så av og til hvis jeg bruker veldig mye leppestift eller lipliner i løpet av dagen. Jeg har i hvert fall hørt veldig mye positivt om denne.
lukter også helt sinnssykt godt. Den lukter sånn som hvis dere var en av de som hadde The Body Shop sine lipsealer. De var kanskje sånn som denne, bare mindre. Og så var det forskjellige lukter. Det var kokos, mango, og så var det en som var sånn rød-rosa. Den lukter sånn som den rød. Veldig godt. Men nå skal vi spille inn en video, og så snakkes vi senere. Skal meg og Emil se PH-finalen. Jeg har bare hengt opp litt klær, vasket litt klær, vasket badet, men jeg tenkte at det ikke var så interessant å se på, så jeg har ikke filmet det. Så kommer Therese en liten tur, og etter en stund så skal vi gå ut og spise på Bjerk. Der er det sykt lenge siden jeg har spist. Jeg har aldri spist der på kvelden. Jeg har bare spist der på dagtid når de har hatt sånn brunch. Så jeg tror jeg skal spise en god biff i dag. Hva skal du ha til middag i dag, Emil? Må jeg ha egen middag igjen i dag? Jeg vet ikke, pizza. Min må ha egen middag hele tiden. Fordi at jeg spiser med friends hele tiden. Det blir litt lite vlogging i dag, egentlig. Men jeg skal fortsette å vlogge i morgen, og da skal jeg til frisøren. Hvem håper du vinner, Pjerne? Mathias Elliot. Hei, Mathias Elliot. Ja. Mathias Elliot, Mathias Elliot, Mathias Elliot. Se, Mathias er søt. Vi håper han vinner. Han er faktisk den søteste. Og at de deler pengene, det hadde vært koselig. Hei vloggen, nå filmer jeg meg selv mens jeg jobber litt. Så dere skal få se hvordan det er å være en rough, independent businesswoman's life. Sånn som dette sitter jeg mange timer i dag, så dere skal få en liten timelapse. For mange, mange, mange minutter jeg sitter her og redigerer. Hun breit. Hun liker ikke det, men... Hun bare gjør det. Jenny sys. Jenny bryr seg mer om vloggen enn om meg. I'm not thinking about how long it's gonna take now. I'm just thinking about our lives. You and me just laying blankets on a beach, and then at night I'll sing your favorite lullaby. Where you been? Tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying so. God morgen! Jeg var jo ute og spiste i går, følte ikke jeg fikk vlogget så mye i går. Men jeg tror disse vloggene kommer til å bli litt kortere enn vanlige vlogger, siden jeg skal ha 3 videoer i uken, hvis jeg klarer det. Men det var i hvert fall veldig kjekt å spise. Vi var på Bjerk, og det er en sykt fin restaurant. Det er veldig fin utsikt om du får bord med vinduet. Og de har veldig god mat. Det er kanskje litt dyrere enn en sånn vanlig sånn Olivia-restaurant, men det er verdt det fordi det er så godt. Jeg fikk også fine blomster og sånne putetrekk som jeg har ønsket meg, som er bra for huden, og et duftlys. Jeg har de beste venninne i hele verden. Så nå har jeg egentlig fått sånn alt som jeg ønsket meg, som var på ønskelisten min. Jeg må fortsatt finne ut en ønskeliste for jul. Det er litt vanskelig når man har bursdag så nærme jul. Av familie og sånn, så fikk jeg bare penger. Nå skal jeg til frisøren. Føler at det trengs helt sykt. Det har aldri vært sånn at jeg føler at jeg trenger det. Men nå har jeg lyst til å klippe disse slitte tuppene og freshe litt opp i fargen før jeg skal... Skal jeg jo egentlig ingenting. Jeg skal bare ha jul og sånn. Har med meg en lue også, fordi jeg skal litt innom byen, og jeg har så fett hår! Jeg er jo så vant til å så egentlig ikke stripe håret mitt og sånn når jeg går til frisøren, så jeg har jo ikke visst at man ikke kan ta i tørrshampoo egentlig før man skal stripe håret. Jeg bruker tørrshampoo hele tiden. Så det å ikke kunne bruke tørrshampoo før jeg går til frisøren, det er veldig uvant. Og jeg glemmer det også alltid, men jeg har ikke tatt i så mye nå denne gangen da. Jeg tror kanskje at stripene kan ødelegge håret om du har tørrshampoo i, på grunn av noe som er i tørrshampooen. Emil skal i hvert fall bli med inn til byen, og så skal han kjøre meg til frisøren. Der er han. Så nå skal vi gå en liten tur med Ayla før vi skal
Og nå hørte hun tur, nå kom hun løpende. Så nå er det bare til å smekke på luen, sånn at folk ikke ser det fette håret mitt. Siden det er jo også sånn at hvis du vet at du skal til frisøren dagen etterpå, så gidder du ikke dusje. Jeg skulle egentlig ha vasket håret i går, men jeg var sånn, nei, jeg skal jo til frisøren i morgen. De vasker jo håret mitt så rent og godt. Så da venter jo man selvfølgelig med det. Ready to go to the hairdresser. Jeg får veldig mange spørsmål om hva jeg bruker på leppene. Skal bare tygge repsilen min, som man egentlig ikke skal. Og det er enten NYX lip liner i cappuccino, den er ganske mørk, eller, hva heter den andre? Nude Truffle. Ja, den er ganske mørk, som dere ser. Så har jeg noe fra L'Oreal som er bare sånn skimmer, må finne ut hva den heter. Og så er Champ Stamp Fantasy i 50 gloss. Sånn, man kan jo bygge opp og ned med denne lip lineren. Så disse tre produktene bruker jeg hver eneste dag. Jeg trodde det var noe helt annet, det ble til sukker, jeg visste ikke at det bare var brent sukker. Ta en bit da. Det er veldig vanskelig å spise dette her. Ah, nei, nå klarte jeg ikke ting. Oi, nå fikk vi håret. Ah. Jeg sverger, jeg klarer ikke tygge nå. Jeg klarer ikke tygge. Ah, du må holde. Du må bare få den første tygge. Nå har du sånn i håret igjen. Sånn sjokolade. Jeg skal jo til frisøren. Nam. Fornøyd? Ja. Premie for at du blir med meg inn i byen. Jenny betaler kreppen. Jeg betalte kreppen, ja. Skal du ha mørkt eller lyst hår? Skal du farge det? Ja, det gjør jeg alltid hver gang jeg gir det. Jeg håper nå for Guds skyld ikke at du skal få lyst. Jeg har jo litt lyst nå. Synes du at dette er brunt? Se så lyst det er. Ja, det er brunt. Nei. Du skal ikke ha blondt hår i hvert fall, det er det siste du skal ha. Der er frisørsalongen. Kanskje jeg skal gå litt mørkere. Hvis du, skal få, ok, hvis du skal ha blondt hår, så skal jeg gå og stripe håret mitt blondt neste gang jeg klipper meg. Nei. Jo. Blondt for blondt. Blondt for blondt? Er det sånn pakkedeal? Enten så er det brunt, eller så er det blondt blondt. Jeg synes nå at jeg har ganske blondt hår her nede nå, jeg. Men vi får se nå om jeg i hvert fall går noen timer om 8 minutter. Snakkes! Da var jeg hjemme fra frisøren, og jeg, wow, så fornøyd jeg er. Se så fint håret mitt er. Det var så digg, og så gå tilbake til litt mørkere hår. Nå føles det så sykt sunt og friskt ut, og ja, litt mørkere til jul, men jeg har fortsatt noen lyse striper, så jeg kan liksom velge litt om jeg vil vise dem frem eller ikke. Når jeg har i hestallet, så ser man det veldig godt. Jeg har fortsatt beholdt lyse striper her foran, og jeg har ikke klippet opp luggen min, sånn som jeg har gjort tidligere. Men den er klippt litt skrått, sånn at den ikke er sånn rett av, sånn som den har vært tidligere. Jeg er så fornøyd. Klarer liksom ikke å slutte å ta meg i håret, sorry for det, men jeg elsker virkelig å gå til frisøren og den frisøren. Dere vet jo hvor jeg går nå. Marcel frisør. Anbefales, anbefales, anbefales. Litt dumt at dere ikke får sett håret mitt nå i dagslys, men det får dere se i neste vlogg. Jeg tenker egentlig at jeg skal avslutte denne vloggen nå, og så begynner jeg rett på en ny igjen, og da filmer jeg i morgen og sånn. Fikk og med meg en gave, og så kjøpte jeg to produkter selv også. Jeg elsker den rosa serien fra Miriam Quevedo, og denne er dritgod. Den tar jeg i etter jeg har dusjet. Quevedo, Miriam Quevedo kanskje, siden det er spansk. Dette er vel sånn den tredje av denne, dritgod. Gleder meg til å teste den. Og så har Marcel og dette merket, de har sånne fine gaveesker. Se så fin den er. Perfekt julegave. Det føles bare så eksklusivt ut. Og så har de liksom i de forskjellige seriene. Så nå fikk jeg med meg denne svarte serien her, Platinum and Diamonds, og denne skal gjøre sånn at håret ditt føles rent, gi masse fukt, så nå skal jeg bruke den i vinter, og så skal jeg begynne med den rosa igjen til våren, siden det er den jeg har brukt nå, og jeg elsker denne rosa. Disse gaveeskene, de selges
tror jeg, i sånn alle seriene. De har i hvert fall den rosa serien, den hvite serien, og så denne serien. Så det kommer litt an på hva håret ditt trenger. Så jeg kan virkelig anbefale å kjøpe dette som en julegave. Det er jo på en måte noe alle trenger siden alle dusjer, mest sannsynlig. Og da trenger man jo shampoo og balsam. Jeg var faktisk tom for disse produktene for cirka 2 uker siden. Og jeg har merket så sykt stor forskjell på håret mitt på de 2 ukene som jeg ikke brukte dette merket. Det føltes bare helt annerledes ut. Det ble mye fortere fett, det var mye mer floker. Så jeg kommer nok ikke til å bytte disse ut. Så et lite julegavetips. Hvis dere er usikre på hva dere skal gi til noen som på en måte har så å si alt, så slår liksom aldri shampoo og balsam og et lite ekstra produkt feil. Gjerne kommenter om dere likte håret mitt, og om dere synes det var fint at det gikk litt mørkere igjen, og om dere liker mørkt. Jeg føler dette er litt sånn som min naturlige hårfarge, bare med litt ekstra striper. Nå skal jeg ut og spise. Jeg har faktisk spist så mye ute på restaurant denne uken. Dette blir 3. gang. Jeg skal også spise på lørdag. Stakker Emil som har spist Grandis til middag hver eneste dag. Når jeg alltid går ut og spiser med veninner. Jeg skal ut og spise med Ingrid og Ine, og de har jeg ikke sett siden Oslo, så det blir veldig gøy. Vi skal på Kartels. Elsker jo Kartels. Det var jo der jeg var på tirsdag også. Men jeg avslutter denne vloggen her. Jeg tror den begynner å bli ganske lang, og jeg skal jo korte ned vloggene mine litt. Men jeg begynner rett på en ny igjen. Da vil jeg også vise hvordan håret mitt ser ut i dagslys og sånn. Man ser det liksom ikke så godt nå med bare sånn kjøkkenlys. Men jeg håper dere likte denne videoen. Jeg blir veldig glad hvis dere trykker tommel opp og abonnerer på kanalen min. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!